Styringsgruppa i Haugalandspakken dro på busstur langs ønskelista til kommunene i dag. Så var det opp til de respektive politikerne å legge fram sine prosjekter. Vi har jo vært og sett på de utfordringene som ligger innover. Vi har vært inn til Etne og gjennom Vindafjord og inn til Etne. Så kjører vi nå gjennom Sveio og skal over til Haugesund, ut Karmøy og tilbake gjennom Tysvær gjennom T-forbindelsen. Så vi får se de prosjektene som ligger inne. For 4 år siden så hadde vi jo en skikkelig gjennomgang på prosjektene, kuttet ut en del av dem, fikk oppdaterte tall, så at vi trong en takstøke. Etter en runde i kommunene så var de enige i det, og det var sendt inn til departementet for å få lagt det fram for Stortinget. Så går det altså over 3 år, og departementet svarer oss ikke på noen måte. Og nå fikk vi et brev om at det var ikke aktuelt. Så det som er utfordringen nå, det er at vi må i sammen finne ut hva for noen prosjekt som skal ut. Det der å skalere ned prosjekt. Så det er en utfordring, og det er klart det er krevende for hver ordfører å si at en har jobbet mange år for et prosjekt, og så blir det kanskje ikke noe av det i denne omgang. Så dette er det er god stemning på turen, men det blir krevende for ordføreren, det har jeg stor forståelse for. Avslaget på søknaden om takstøkning forrige uke gjorde bussturen til en reise gjennom prosjekter som ikke lar seg realisere. Ja, det vi har kjørt forbi, vi gjør jo det da, uten at vi har konkludert i dag. Men så har vi også kjørt forbi og sett på prosjekter som vi har bygd, så vi har jo fått gjort mye også, så det er viktig å ha det med seg i bildet. Hvor mye er bussturen verdt i kroner og øre hvis du legger prosjektene dere ser på sammen nå? Hva blir slutsummen når bussen stopper? Nei, hvis vi hadde tatt med alt, så hadde vi vel vært opp i en 2-3 milliarder da. Og det er der ikke plass til. Vi må jo halvere det. Så der er og så er det jo noen prosjekter som er startet, og noen har vært på anbud. Sånn at det er jo en del av den porteføljen da, med prosjekt som er låste. Så det er jo det handlingsrommet som vi har nå, som da krymper veldig inn om vi ikke fikk den takstøk. Det må gjøre at kommunene diskuterer dette godt og prøver å komme frem til en enighet. For til 20. og sist så må jo fylkesting gjøre et vedtak om hvordan midlene skal brukes. Men aller helst så ønsker vi at kommunene finner en omforent løsning. Håpet nå er at kommunene blir enige om prioriteringen. Det blir ikke enkelt. Jeg tror innbyggerne i Seio kommer til å sitte igjen og føle seg snurt for det de har vært med og bidratt med bompenger inn i pakken, hvis ikke en av veien nå blir realisert. Blir dere enige? På et eller annet tidspunkt så kommer vi jo til å komme frem til en prioritering her, og jeg satser på at det blir den rette som er Fagerheim-Mekene. Og da vil jeg jo nevne at omkjøringsveien på Åkra, det var jo det prosjektet som var avgjørende for at vi hele tatt sa ja til å inngå i denne pakken. Og det er et prosjekt som har jobbet med siden tidlig 1970-tall. Og siden det så har innbyggertallet doblet seg, næringslivet har tidoblet seg, og trafikken har femdoblet seg. Og når dette er også en av de plassene i hele Haugalandet hvor det er størst tilflytning, så er det ingen tvil om at det her har vi behov for de midlene, både for å sikre trafikkfremkommelighet, trafikksikkerhet og legge vesentlig bedre til rette for kollektivtilbud. Kjøper den? Nei, jeg gjør ikke det helt. Men nå er det jo sånn at nå blir det jo sånn at de to store prosjektene blir satt opp imot hverandre. Vi i Haugesund har egentlig tatt ordet for flere ganger at nå må alle ta et skritt tilbake og se på hva vi kan gjøre. Vi må nok nedskalere prosjektene, vi må gjøre prioriteringer. Men i den grad vi skal sette de to store prosjektene opp imot hverandre, så er det selvsagt at vi vil argumentere for å låse Fagerheim-Mekene. Ikke bare fordi det ligger i Haugesund, men faktisk fordi vi mener at det er et prosjekt som bedre står i samsvar med målene til Haugalandspakken, og med overordnede planer som vi har for regionen.